Jeg vil takke for debatten og innlede med et sitat fra nevnte avisoppslag i Aftenposten, da riktignok med statssekretær Bartnes som uttaler seg: «Norsk vei er alt for dårlig, og vi har en stor jobb å gjøre.» Den type selverkjennelse tror jeg kanskje man hadde stått seg på. Statsråden spør imidlertid meg her i denne salen om ikke jeg har oppdaget at det bygges veier i dette landet. Og hun nevner da Oslo-utbygging, hun nevner E18 og E6 og flere. Jo da, statsråd, jeg har oppdaget det. Og jeg har også oppdaget at de samme veiene finansieres stort sett av trafikantene. Så derfor synes jeg kanskje man skulle være litt mer ydmyk i forhold til å skryte av det. Til Langeland vil jeg si, for det første kan han ikke ha hørt mitt innlegg, men jeg må nok bli litt alvorlig, president, og si at jeg synes det faktisk er litt på kanten å harselere med at man vil ha sikkerhetskrav på tiltak som faktisk medfører dødsulykker, og som har gjort det. Det synes jeg ikke passer seg. Når det gjelder kollektivpolitikk til Langeland igjen, president, så må jeg nok si at i denne byen, som altså Høyre har vært med å styre nesten sammenhengende siden 50-tallet, så er det vel ikke så veldig mye å si på kollektivandelen. Den ligger oppe på 80% i rushtrafikken. Så kollektivpolitikk, det har vi vært borti før, Langeland. Den interpellasjonen vi har debattert i dag, den tok utgangspunkt altså da i en undersøkelse om forskjeller i veistandarden. Og som flere har sagt, så har vi ikke fått noe svar på hva statsråden akter å gjøre med disse forskjellene, men igjen så har vi fått høre at hun ikke vil ha hjelp fra oss i opposisjonen om gode ideer. Og så har vi fått en debatt om fylkesveienes tilstand og fortreffeligheten der. Jeg har finlest strategidokumentet fra regjeringen om neste NTP, og her står det faktisk rett ut at rentekompensasjonsordningen skal videreføres, men på samme nivå, altså 2 milliarder i året, men inflasjonsjusteres ikke over 10-årsperioden. Det vil jo si, president, at det blir betydelig mindre penger over rentekompensasjonsordningen på slutten av 10-årsperioden, for de som ikke måtte ha oppdaget det. Jeg tror kanskje at statsråden kunne gå enda litt lenger tilbake i tid, når hun skulle se hvordan ting har vært gjort, og lære av Magnus Lagabøtes landslov, som sa at det skulle være ufravikelige krav til fremkommelighet på veiene, og det ble også ført tilsyn med at kravene ble overholdt 2 ganger per år med sanksjoner.